Ja, så har det blitt fredag og helg. Ja. Kanskje skulle tatt det om igjen. Nei, det er det ingen som ser på allikevel. Ja, her går de tur med den stakkars nabohunden. Han får 2 turer på 5 minutter hver dag. Vær er i hvert fall bra. Jeg vet ikke om Pongo liker det, for dette. Da må han jo ligge der i solsteigen på trappen helt alene hele dagen. Men med andre liker det, og det ser ut som han får et nylig påskevær, og som langtidsvarslet vil vise. Det jeg vil anbefale alle å gjøre i dag, det er å gå inn på NRK sin nettradiospiller. Finne fram P2, og så spille av det programmet som Ekko sendte 9:03 i dag. Jeg har nå ikke hørt det som var i går. Det var del 2 i dag, og det var jo interessant nok det. Jeg skal nå se om jeg ikke kan få med både del 1 og del 2 i kaffebloggen. Men ikke i dag. Stavangervera kommer i dagens kaffeblogg om et lite øyeblikk. Ja, riktig god morgen. Den var god og varme. Lurer på å holde han Trump på å starte 3. verdenskrig nå. Angripe en base i Russland. Nei. En base i Syria hvor det var russere på basen. Han er gal, den mannen. Splitter pine gal. Jeg vet ikke hva som vil skje med verden. Hva kan han tenke på? Altså, når det gjelder Syria, så burde bare alle dratt seg helt ut og la de koke i sitt eget fett. Altså, det eneste en krig det resulterer i at det kommer enda flere flyktninger til Europa. Akkurat som ikke har nok problemer med flyktninger i Europa fra før. Og det å drive bomber, baser hvor det er russere, det er det galneste jeg har hørt. Altså, skal Russland nå begynne å bombe baser hvor det er amerikanere som gjengjeld? Jeg håper at han Putin er mer fornuftig enn Trump. Jeg har aldri likt Putin. Jeg synes han er en galen, farlig mann. Men jeg tror det er mer oppe i hovedet på Putin enn på Trump. Jeg tenker bare på Bush hele veien. Jeg får litt vanskelig å forestille seg at det er noen som er galnere enn Bush. Men Trump er det. Ja, jeg får vel få med været. Så dere ser, så starter det med en tur med han Pongo. Ikke lange turer Pongo får, det skal jeg love deg. De er 5 minutter lange. En om morgenen, en om kvelden. Og resten av tiden, da ligger han på trappen og stakkars hund. Liggesår har han, og nei, det er et hundeliv som ikke er verdt en dritt. Uff, stakkars hun. Jeg får et spørsmål her på kommentarfeltet på YouTube. Om ETV var noe lignende det Frikanalen er i dag. Finns Frikanalen ennå? Jeg tror den var nedlagt for lenge siden. Jeg har aldri sett Frikanalen. Jeg har aldri hørt at det har vært etersendt. Og denne her, hva er det de heter? De som har monopol på distribusjon av etersendte signaler.
De har ikke sånn need to carry bil på frikanalen. Så kanskje han finnes et annet sted på nettet da, men altså nett-tv er jo ikke interessant. Du må i det minste være på et stort kabelnett hvis det skal være interessant. Men etersendt også altså. Og si, ETV startet jo som en ren kabelkanal på Nordkabel. Men vi kjempte oss frem, vi tok de igjen, og vi kom oss på lufter. Og var etersendte på to sendere, på Ullandhaug og på Vedafjell stod der sendere. Så hele Jæren og store deler av Ryfylke var dekket av våre utmerkete programmer. Men ja, i utgangspunktet så kan du si det at TV var ikke så ulikt det frikanalen. I hvert fall i teorien, eller hva. Jeg vet ikke om det eksisterer som sagt, men på den måten som det blir skrevet her, så høres det ut som det finnes enda da. Det var en plass hvor alle kunne komme med programmer og få sendt de programmene. Hvis jeg har forstått det, så må du ha konsesjon for å være på frikanalen. Du trengte ikke ha konsesjon for å få sendt programmene på ETV, du bare kom med dem. Så så jeg igjennom dem, så at det var noe som jeg som redaktør, jeg trengte ikke like det, men altså, jeg trengte ikke egentlig stille for innhold en gang. Vi sendte jo med Israel for fred, blant annet. Det skjemmer seg nesten litt av. Men vi gjorde i hvert fall det, for de hadde jo ingen plass å få sendt sine programmer, og det var jo ytringsfrihet, så var det viktige som vi sendte med Israel for fred. En gang så sendte vi et program med palestinerne også. Det var den ene gangen de presterte å komme med et som var tekster på engelsk. Ja, for jeg hadde nemlig et krav, jeg måtte nemlig kunne forstå innholdet. Så det måtte enten være norsk, svensk, dansk eller engelsk, tale eller tekst. Det var minimumskravet. Og det synes jeg er et rimelig krav at redaktøren skal vite hva det dreier seg om. Så de kom med programmet på arabisk, eller hva nå, de snakket disse palestinerne, så det er klart, jeg kunne ikke sende det. Men den ene gangen de kom med et som var tekster på engelsk, så ble det sendt. Ja, eller så... Jeg synes på mange måter minner litt om amerikansk Access TV. For at vi hadde jo også redigeringsfasiliteter hvor folk kunne komme og få lov å redigere programmer hvis de hadde lyst til det. Hvis vi hadde kapasitet og... Jeg brukte jo mye av kapasiteten på redigering selv, for jeg lagde jo masse kulturmagasiner og aktualitetsprogram og reportasjer fra absolutt alt. Jeg har jo for noen få dager siden vist rennebiløp og hjørnebryting. Og jeg kanskje skal ta og finne fram noen av de andre gamle klassikerne. Jeg får ikke tid til det i dag, men... For eksempel sånn som operasjonssjøsprut og sånt noe. Men det går jo an å søke etter det på YouTube, og det er jo fullt tilgjengelig der. Det bør ikke være noe vanskelig. Ja, jeg har enda ikke hørt Politisk kvarter. Det er vel enda 5 minutter til det startet. Så jeg får ikke så mye politiske kommentarer med her, hvis det... Jeg har jo disse her konvoluttene her, da. Ja, men se. Det er jo skrevet ned i all hast, og en del har det blitt liggende, så... Ja, der er det en sak. Der er det en sak som bør diskuteres litt. Det er om politiet. Det er ikke akkurat mine favorittmennesker, jeg ser på det som en gjeng med, ja, jeg skal ikke si det, dere vet hva jeg synes. Jeg er jo absolutt ikke for overgrep mot barn, ikke på noen måte. Jeg mener at det er noe av det mest simple og forkastelige som finnes, det er å
begår overgrep på barn. Det er en sak. Har politiet ubegrenset anledning til å gå og se på folk sin PC når de ikke er mistenkt for noe? Nyhetene for noen dager siden var at de hadde med tilfeldighet kommet over en masse overgrepsbilder. Det var en fyr som var... Hva var det han var? Han var innblandet i en narkosak. Jeg håper det må ha vært heroin eller speed eller noe sånt, for jeg synes jo ikke at en vanlig hasjrøyker skal bli tatt av politiet i det hele tatt. Det burde rett og slett vært legalisert det. Portugal-modellen i det minste. Men her kommer de altså hjem til en fyr for å arrestere han eller forhøre han. Jeg tror jeg arresterer han. Og så plutselig får det for seg at de skal se på PC-en hans. Altså, hva rett har politiet til plutselig bestemmer seg for at de skal se på PC-en hans? Altså, trenger de ikke en kort order på det for å gå og se på en private PC? Der finner de altså disse overgrepsbildene. Så du kan jo på en måte si at jeg er jo glad for at han ble tatt for disse bildene. Men jeg synes måten det skjedde på, altså. Altså, er det en politistat vi skal ha? Hva? Kan politiet bare komme og se på PC-en din? De kan komme og se på PC-en min så mye de vil. Nei, det kan de alldeles ikke. De får ikke komme inn her. Men altså, jeg har ingenting å skjule. Jeg har jo i det siste drevet publisert ting jeg ikke vet hva er. I kaffebloggen, ølbloggen, tatt innslaget først, og når jeg ser hva det er, så har jeg kommentert det. For jeg vet at det er i hvert fall ingenting på min telefon som kan være straffbart. Det kan være veldig kjedelig, det er veldig uinteressant, og det er noen av de innslagene som har kommet om igjen, på grunn av at det har vært noe feil med den automatikken som skal slette de når de er brukt. Blant annet i går så var det vel en videoblogg som ble vist minst for tredje gang. Beklager sånt, men altså, hadde det vært et overgrepsbilde der, eller en pornovideo, så hadde jo den også sånn tilfeldigvis bare kommet. Så nei, jeg har ingenting å skjule. Men jeg får ikke lov å se på PC-en min for det, altså. Det er en privatsak. Det er min eiendom. Jeg synes ikke sånt går an. Jeg holder forresten på å laste ned noe på PC, noe som jeg enda ikke har hørt på da. Andre episode, jeg har heller ikke hørt første episode, men jeg har lastet ned. Jeg er ferdig med nedlastningen av første episode, og holder på med andre episode av Therese-saken. Det er VG som har en ny serie i Uløst-serien, som det handler om Therese-saken. Jeg har ikke peiling hvordan det er, men jeg synes jo den første de hadde om Karmøy-drapet var veldig interessant. Jeg hadde jo håpet at de hadde kommet med en om hun på Hundvåg, og det hadde også vært spennende. Problemet med sånne serielignende podcaster, at de løser jo ikke sakene med dem. De kan belyse dem til en viss grad, men det blir jo aldri noe løsning. Men interessant er det, la meg se, det er noe annet. Ja. Jeg spør hvor mange år Senterpartiet egentlig har lyst til å ta oss tilbake i tid. Og så med jo det der innslaget med hun bonde jenter som tar avstand fra Vedum i går i... Ja, gjorde vi ikke det? Jo, vi hadde vel det med i går, så det trenger vi ikke ta nå. Ja. Politiet har lyst til å bli bevæpnet. Jeg synes ikke det er lurt at psykopater får bedre våpen, så det får vi håpe at det aldri skjer, men
regjeringen av en eller annen merkelig grunn for. Han der gode gamle holdt jeg på å si, kan man ikke si god om en eneste politimann, for jeg har ikke sansen for noen av dem. Men han som var leder for Fellesforbundet, han som faktisk slutta i protest mot at medlemmene ville ha bevepning av politiet, han er vel den eneste jeg har litt respekt for. Han hadde i hvert fall vedt til å gå av i protest mot bevepning. Husker ikke hva han hette. Det var det han hette, nei. Nei, jeg kom ikke på det. Ellers har det vært en tredobling av fattige barn. Er det løye så lenge at disse sosialistene slipper så utrolig mange fattige innvandrere? Altså, hold de på utsiden, de blir ikke rikere å være i Norge. Hjelp de heller der de er, så har de litt sjans. Altså, å komme til Norge med det høye prisnivået vi har her, det er klart at de blir fattige. Hadde de blitt hjulpne i Somalia, eller hvor de nå kommer ifra? Dere pengene er vanvittig mye mer verd. Altså, hvorfor tror du at vi bor i Spania? Det er at vi er ganske fattige. Men i Spania er pengene en god del mer verd. Ja, jeg skal ikke komme inn på dette med kildeskatt, men det er noe hentenskap, altså. Det er hentenskap fullt ut, det. Den norske kirke har ingen toleranse. Det er en prest. Ja, hun blir prest, da. Men hun blir tvunget til å gifte seg. Hun er samboer nå med en mann, så det har ingenting med homofili å gjøre dette her. Men altså, nei da, får ikke lov å være samboer og prest, så hun blir tvungen til å gifte seg. Jeg synes det er også helt på trynet at ikke en prest skal kunne velge. Ja. Jeg klarer ikke å lese hva det står der. Åja. Det var noe de sa på nyhetene. Det var en som hette Inga Feire er teken av ras. Er det fru Inga Feire som er teken av ras? Altså, jeg klarer ikke engang forstå hva det betyr, altså. Men Inga Feire er teken av ras. Jeg prøver å uttale det på nynorsk. Jeg får ikke noe mening ut av det. Men det sa de i hvert fall på nyhetene, på NRK-trollet. Jeg mener, snakk så folk forstår dere. Og nå hørte jeg en sjokkerende ting. Altså, du får støtte til å komme deg inn og begynne å jobbe hos NRK hvis du snakker nynorsk. Altså, nynorsk blir prioritert framfor dette skikkelig fine bokmålet som jeg har. Jeg snakker pur bokmål, og alle i hele Norge forstår meg, ikke sant? Men fru Inga Feire er teken av ras. Nei, jeg forstår ikke hva det betyr, eller hva det skal bety. Men jeg har bare lyst til å bli kvitt i særen med formalutten her, for det er så overgrodde med. Nei, det står ikke noe mer av det, så det begynner å bli så gammelt. Jo. Jeg må bare si at det bygg ut olje i Lofoten og Vesterålen. Sett i gang. Bygg ut alt. Pump opp all oljen. Altså, nå har Stavanger offret seg for å produsere oljefond til hele Norge. Vi hadde den rette mannen i den rette dalen som tok tak i problemet. Skar i øynene, satt i gang med flammekastere ut på Slottøy i Stavanger for å tine opp jorden for å bygge boliger til amerikanske arbeidere så de kunne komme i gang med oljeverksomhet i Norge. Så takket være Arne Rettedal og Stavanger har Norge et oljefond.
Nå synes jeg det på tide at Lofoten og Vesterålen også tar sin del. Det er olje der, og den skal vi pumpe opp. Er det greit? Venstre er helt på trynet. Miljøpartiet De Grønne, de er ikke til å snakke om. Og SV, de er vel ute av bildet. Venstre er et farlig parti, men de er heldigvis knøttsmå. Jeg tror det største problemet til høstens valg, det må være Senterpartiet. Det synes jeg er skremmende. Ja, nå holder politisk kvarter på her, så jeg får ikke hørt det, men... Ja, jeg snakker om brexiten tydeligvis. Det er jo et kjempeproblem da for hele, alle stakkerne som bor der. Det er veldig problematisk for alle engelskmenn, spesielt de som har bosatt seg i utlandet. Men stakkars nordmenn for eksempel som bor i England, altså, hva skal de gjøre nå? Mister jo alle avtalene. Det er tilbake til fortiden. Ja, det var det, ja. Du vet, Senterpartiet, de er sånne for knøttsmå gårder. De er motstandere av store bruk, og de vil ha det minst mulig enheter. Tine er en landbruksorganisasjon, det vet jeg. Jeg kjenner nemlig en bonde som har en sånn halvstore melkegård. Han er veldig ok. Jeg fikk ikke snakke politikk med han, for dette han er jo sånn senterpartimann, altså. Det er jo litt trist. Men på grunn av at han er bonde og leverer det tiende, så følte jeg meg nesten forpliktet å slutte å kjøpe kumelk og begynne å kjøpe tinemelk til kaffeen. Jeg bruker jo bare melk i kaffeen. Spitte litt i matlaging, da. Men å drikke melk, det gjør jeg ikke. Hvor vi skulle frem til, ja. Tine, de sier nå at det er betydelig mindre sykdom på store gårder i forhold til små. Og på grunn av det, mye, mye mindre bruk av antibiotika på store gårder i forhold til små. Skal vi ikke høre på Tine? Jeg synes vi skal kanskje høre litt på Tine akkurat der. Men igjen, Senterpartiet og Vedum, han er ikke god. Jeg tror vi hører huderne enda en gang, jeg. Hun bonde jenter som jeg snakket om. Jeg tror vi gjør det, selv om jeg hørte den i går også. Og så helt til slutt da, til han som lurer på ETV, om det var sånn som... Frikanalen, etter at hun har snakket nå i noen få minutter, så skal du få se Luften er for alle. Den sier mye om ETV. Så får dere ha en riktig, riktig god, hva slags dag er det vi har kommet til? Det er vel torsdag? Nei, torsdag var i går, det er fredag, er det ikke det? Skal vi se? Fredag. Jo da, det er fredag. Ok, men da har vi altså en plan. Nå kommer hun... tidligere bondejenter som bor i Oslo nå, så kommer Veri Stavanger, og etter det så kommer Luften her for alle. Og i dag skal vi i hvert fall ikke på bar, det skal jeg love meg. Så det kommer sikkert ingen ølblokk. Det sa jeg i går også. Nei, god helg hvis vi ikke snakkes i morgen. Og så da i denne debatten mellom by og land og sentrum, periferi, eller hva man nå vil kalle det, så er det ganske mange som har tilhørighet begge steder. Ytringspolitist Helene Guåker er en av dem. Da hun flyttet fra landet og inn til byen, fikk det noen uventede konsekvenser.
I oktober i fjor satt jeg i en varebil på vei sørover med flyttelasset mitt. Lite visste jeg at jeg da lukka døra til en verden jeg trodde jeg alltid ville ha tilgang til. På de to timer som det tok å komme seg fra Nes på Hedmarken til Oslo, gikk jeg fra å være på innsida og ha rett til å mene noe om f.eks. både ulv og lokal sjølråderett, til å bli ei som ikke lenger har peiling på noe av det som foregår i Bygde-Norge. Senterpartiet med Trygve Slagsvold Vedum i spissen har tatt på seg rolla som partiet for bygdefolk flest, og får det til å høres ut som om alle i Bygde-Norge ønsker ulven fjerna, og at motstanden kommer fra unge bypamper som har snurrbart og går i Fretex-klær, og som aldri har sett innsida av et fjøs. Jeg er relativt ung. Jeg bor i Oslo, jeg går i brukte klær, jeg prøver å skille meg ut. Jeg har en såkalt svevende jobb, jeg produserer ord i stedet for mat, og jeg mener noe om mye som jeg syns jeg har rett til å mene noe om. Men retten til å mene noe om bygda og åssen den driftes, ble inndratt da jeg fikk adresse innenfor Ring 3, i hvert fall hvis en skal følge retorikken til Vedum. Men jeg har vokst opp på gard. Jeg har tråkka i fjellet der ulven vandrer. Jeg har sett sauekadaveret ligge i steinura. Jeg veit sånn noenlunde åssen det er å leve med ansvaret for en dyreflokk. Riktignok vokste jeg ikke opp på en gard med sauer, men med kalkun. Det var ikke ulv som sto langsmed hushjørna og ropte, det var sjukdommer. Men ingen bonde ønsker at dyra skal dø på noen annen måte enn den forutbestemte på slakteriet. Det skjønner alle. Og jeg skjønner godt foreldre som er redde for unga og bikkjene sine, og jeg skjønner godt bønda som bryr seg om dyra sine og penga de tjener eller taper på dem. Men den generelle angsten for ulven som gjør at mange vil ha den fjerna fra den norske faunaen, den begriper jeg bare ikke. Det er lett å bli både fargeblind og hallusinere når frykta tar overhånd. Jeg har ofte sett rovdyr på vei hjem igjen gjennom skauen, de har alltid vist seg å være stubber og krokete trær. Men jeg har opplevd reelle farer òg. Jeg har blitt angrepet av gravling flere ganger, og i fjor vinter ble jeg nesten nedtrampa av en elg mens jeg søkte skogens ro med ski på beina. Jeg har blitt ståka på trikken en sen lørdagskveld, og jeg har mer enn en gang vært i litt for nær kontakt med fillekjørere. Jeg har vært en av dem sjøl. Ludvig i Flåklypa har helt rett når han sier at det er farlig. Det er farlig å leve uansett hvor en bor. Men hvis vi skulle ha skutt på alt vi var redde for, så ville vi blitt satt inn på livstid, alle som en. Ja, det er ikke helt sant det jeg sa om at Senterpartiet representerer bygdefolk flest. Det kan virke som om de drømmer om noe mye, mye mer. I åpningstalen på Senterpartiets landsmøte på fredag sa Vedum at partiet tror på en politikk som ser hele Norge. Ja, jeg synes det høres vel og bra ut, det. Men det lukter litt sauefjøs til at det årlig dør 185 mennesker av luftforurensning, men at vi i nyere tid fortsatt har til gode å se et menneske bli tatt av dage av en ulv. Partilederen har en drøm om at Senterpartiet skal bli større enn Frp. Da foreslår jeg at han bruker mer energi på å gjøre de næringene Senterpartiet representerer, litt mer miljøvennlig, heller enn å brenne kalorier på lokalt sjølstyre. Ja, riktig god fredag. Helgen starter jo ganske grått i Stavanger. Men i løpet av formiddagen nå så kommer regnet sannsynligvis til å gi seg. Det er ikke det at det blir så voldsomt bra vær, men oppholdsvær er nå tross alt bedre enn regn. Og i morgen òg kan det faktisk bli oppholdsvær. Men det blir ikke noe sol, og det blir ingen varme og ingen glede. Så finn på noe annet enn å sole dere, i alle fall. Ha en riktig god helg. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde, var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være én lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det er så
fremgår denne kringkastingsloven, det bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og utlå fødsel til. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Vi står over for et mobilt, en mobil sender. Da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen høyde, er det vel egentlig også. Med det så fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet, det har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det har jeg tenkt vi skal kjøre nå, det har ikke det, så det er vel sikkert vi skal redusere. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene, som pågikk i hele går, forstyrret blant annet instrumentene på Solarøftal. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access-TV. God ettermiddag, her er lørdagen 900 beltevåpne. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten skyld å måtte søke konsesjon. Evangeliesenter tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk har reddet en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte Evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk,
men de har blitt kjent med oss med gjennom TV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne her har det skjedd mye galskap, kan du få. Her har vi hatt et helt band. Hele ingenting hadde vi her. Hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en trikameraproduksjon, så det var tre kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje. Ja. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Man har noe nok å holde på med for det. Man har så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo flammehullen kvitt. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett flammehullen kvitt. Bare å slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2.
TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, jeg har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn, i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye, for å si det sånt. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. IRC, forkortelsen står for Internet Related Chat, var noe av det første. Lenge, lenge før noen visste noen ting om at det kom noe som het Facebook. ETV gjorde sin samfunnsplikt og formidlet til og med IRC. Selvfølgelig var det mulig å lese. Dette her er dessverre tatt ifra et loggebånd. Så på grunn av den dårlige opplysningen som på loggebånd, går det ikke an å lese hva folk skriver her. Men dere skjønner prinsippet, direkte sendt chat, rett og slett på lokal TV. If you don't have any art, you're pretty much lost.